Jeg har spilt baryton i Rudviknes skoles musikkorps i 19 år. Begynte første gang på notekurs da jeg var 8 år gammel, da var jeg begynnelsen av 2. klasse. Og så var jeg aspirant i godt og vel 8 år, sånn cirka, og så kom jeg med i samspillet. Jeg husker første gang jeg fikk vite at jeg var kommet med i samspillet, da var jeg sånn 15-16 år gammel, og nettopp vært på øving. Og så kom liksom dirigenten til meg, så sier han sånn, ja, ja, Nora, jeg tenker at vi ser deg spille sammen med oss på mandag. Og jeg bare, og så skjønte jeg at det var samspillamentet, og da ble jeg så utrolig glad, og løp hjem, og da spiste vi på restaurant med hele familien etterpå. Som du hører, så er baryton et ganske mørkt instrument. Det spiller ganske mørke toner. Og det betyr at det er de som holder takten i korpset. Så hvis vi ikke hadde hatt baryton i korpset, så hadde ingen kunnet gå i takt. For da hadde du ikke hørt, da hadde du bare hørt masse høye, tynne lyder, og ikke den som er den som holder takten. Og det er kanskje det viktigste instrumentet i korpset, det er baryton. Nei, pleier ikke å ha på den spennende her, for det ser så teit ut. Bare lar den henge sånn. Det er vanlig å gjøre det. Men det er ikke noe vits å ha på den. Dirigenten har spurt meg en par ganger liksom, Jan Olav, du vil ikke slutte i korpset snart, da. Du har holdt på så lenge, og... Men jeg blir ikke lei av å spille i korp. Jeg synes det er nå det begynner å bli, gøy. I 1995 så var vi i Bulgaria, i Varna, hvor vi spilte, det var noen valgdag eller noe sånt, så vi spilte da for borgermesteren. Det var så utrolig varmt, vet du, i Bulgaria om sommeren, så vi... Det endte med at jeg dehydrerte midt i Chattanooga Chuchu og måtte på sykehus. Da jeg spiller When the Saints Go Marching In. Høyre, venstre. Nå vet ikke jeg om det er høyre eller venstre, for nå har jeg ingen foran meg som kan, som jeg kan se på. Dum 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 dum. Sånn, nå har vi den. Nå er det blitt avklart at vi skal til Epcot-senteret i 1999 og i Florida og spille på den norske paviljongen der, og det skal jeg ha med, ass. Det blir helt rått. Hva er det dere driver og lager for meg? Hva er det som skal brukes dette? Når er det kommet på TV? Mandag kveld. På mandag? Det skal jeg faen meg se på. Nei, da er det samspill! Det er da med... Faen! Nå får mutter jeg til å ta det opp. Det blir stor dag, da. Jeg kan bare ikke tro at i dag er jeg konfirmert, liksom. At nå er det gjort. Nå er jeg voksen, liksom. Det er like stort som å gifte seg, da. Hjertelig til lykke med den store dagen. Måtte Gud være med deg. Hilsen, onkel Thor. Ok, tusen takk. Vi var på konfirmasjonsleir, da. En sånn langhelg oppe på Knatten. Konfirmasjonsleir, så var det så utrolig kult, altså. Vi bare lo oss i her hele tiden. Kikken hadde jo tatt og smuglet med seg sånn alkohol, da. Og sånne eplesider med 0,7 volumprosent. Jeg vet ikke om jeg ble full, i hvert fall, men jeg vet i hvert fall, jeg tror jeg så dobbelt. Hadde jeg drakket 3 liter eplesider, så vant jeg dansekonkurransen, da. Det var helt rått, så fikk jeg en familiepose potetgull og 1,5 liter cola. Det er skikkelig teit å vise, jeg kan ikke gjøre det. Åh! Hva er det for noe? Henrik Ibsens samlede verker. Så er jeg dødsfett, da. Sjekk her, da. 11 volumprosent. Jeg kjenner det, ass. Ok? Nei, faen! Jeg er liksom ikke sånn kristen at jeg driver og går i kirken hele tiden og driver og ber og masse sånn, da. Men jeg er ganske sikker på at det levde en kar som het Jesus en gang. Det er masse ting i Bibelen som høres litt sånn usannsynlig ut, da. Ikke sant? Det er sånn som at moren til Jesus, da, liksom skal være jomfru, da. Ikke sant? Og jomfru betyr jo liksom at man ikke har... At man aldri har... Ligger det nå? Ja. Ikke sant? Fader vår, du som er i himmelen, forlat oss vår skyld, for riket er ditt, og makten og æren i all evighet. Amen. For nå hopper vi, hva hopper jeg over nå? Skal ikke det være mindre noen brød og sånn, da? Ta på nytt. Åh, så kult! Barbermaskin! Det er dødsbra! Det hadde jeg faktisk ønsket deg, sto på ønskelisten også.
Det er, oh shit, nå er man voksen liksom, skal begynne å barbere seg elektrisk, jo. Da er det slutt. Det er veldig sprøtt, da. Det er så sliten at det er... Det er faen mye. Jeg har spist så utrolig mye god mat, vet du. Saklig. Første kan ikke sitte og bare klin fast i reguleringen, jeg. Mamma! Har jeg fått fyrstekake i reguleringen? Et år går så utrolig fort, vet du. Nå er det jul igjen. Jeg blir salig. Jeg merker det inni meg. Nå jeg sitter her nå og har gjort i stand til det 8. juleverste på Jad. 8 år på Jad. Det er jo ingenting som er hyggelig å hverken gi bort eller få, spør du meg, en ting man har laget selv, altså. Så vi inviterer barn og barnebarn, er det ikke det man sier, til juleverste. Ja, ok, jeg er hverken barn eller barnbarn, så det blir til at jeg sitter her, da. Jeg merker at jeg var litt nervøs før det skulle komme, så jeg blandet litt mye gjøven opp til gløggen her, sånn, så det er... Nå er den ekstra fin i farta, kan du si. Hvis du spør meg hva vil jeg hatt med meg på en øde øy, hvis jeg strandet på en øde øy, så ville jeg sagt lim, kongle og dopapir. I fjor på julaften så klarte jeg jo ikke å bestemme meg for om jeg skulle ha pinnekjøtt, eller om jeg skulle ha lutefisk. Så endte jeg opp med sånne fiskepinner. Den var jo utrolig sterk, den her. Du merker ikke noe på meg. Det er kanskje dumt å spørre opp, men jeg bare... Det går helt... Jeg merker det bare sånn... Det går skikkelig rundt for meg. Det er mulig at det er på grunn av kamera. Vi må ikke glemme at det er et vers dette her, så vi får ta og dette opp enden og lage noen gaver. Vi kan ikke bare sitte her og drikke og kose oss. I fjor så var det jo, altså i fjor jul, da spiste jeg så mye pepperkake der at jeg ble helt stinn, og så fikk jeg nyrestein. Gikk rett inn på sykehus. Bare ta, se her. Bare ta. Så utrolig mageknip. Grunnen til at vi feirer jul, er jo for å markere at vi har, at et barn er født i Jerusalem. Eller i Betlehem, altså at et barn er født i Betlehem, og ti gleder seg i Jerusalem. Det er det som er julbudskapet. Det jeg ønsker meg aller mest til jul, det må være, altså, snille barn, er det ikke det man pleier å si, ja? Neida, måtte være barn, ja. Jeg må bare beklage overfor dere, altså, det her, det ble ikke mye jobbing på juleverkstedet i år. Det ble mest drekking, og det var jo synd at TV skulle være her da. Er det mer gløgg? Hei. Skal ikke dere også ha, da? Hvem er jeg da? Hvem er jeg da? Rudolf Berg på nesen. Vet du hvorfor han er det? Må gå julebok. Kom igjen, jeg har kostyme. Hei, det er julebukken som er ute og går. Julenissen spiller sang tingeling, tingelingeling, tingelingeling, julenissen spiller. Sang tingeling. Jeg har vært kjøllærer i 5 år, og det er kjempejobb, altså jeg stortrives. Spør meg, så finner du ikke noe mer meningsfylt enn å lære fartskale tenåringer oppføre seg i trafikken, da. Hei, sant? Hei, Niklas! Hei, sant? Hei, bare hopp inn i cockpiten, du. Ja, hva for du krasjer litt i dag, da? Nei, jeg skal ta og sette meg inn der. Det er en stor tid i livet, ikke sant, til å ta sertifikat. Jeg husker jo selv, jeg tok den jo på 18-årsdagen, da. Bestod med null feil. Beste de hadde hatt på mange år og fikk blomster av biltilsyn og... Neida. Det viktigste som bilfører er at du lærer deg å observere, registrere og reagere. Ikke sant? Så jeg for eksempel, ta pennen. Hvorfor tok du den ikke? Du så den, men du registrerte den ikke. Ikke sant? Jeg hadde en gang en elev her, en jente som drev og holdt fast den der hele tiden. Vet du. Til slutt så sa jeg sånn her, nå skal jeg holde den girspaken for deg, så kan du ta rattet, du. Sa jenter, ass. En av frynsegodene er selvfølgelig at man kan møte en del spreke jenter i slutten av 10-årene som skal ta sertifikat. Jeg har jo faktisk en jente nå som er litt sånn... Ja, for min del var det veldig sånn noen love at first sight, altså. Så vi får se. Jeg hadde kanskje tenkt å ringe henne og høre om vi skulle stikke på den hjemme hobbymessen eller noe sånt. Ta pennen. Hvorfor tok du den ikke? Det farligste er ikke å kjøre fort, visste du det? Det farligste er...
og kjøre sakte. Klampen i bånd. Så lenge du kjører for fort, så skader du ingen. Hvis du kjører for sakte, det da du blir påkjørt bakfra, ikke sant? Sånn. Hvorfor tok du den ikke? Det råste jeg har vært med på var en gang jeg fikk en elev til å kjøre i 240 km i timen i 60-sone. Det gikk unna. Fikk jeg påpakning av sjefen, så nå har jeg roet meg litt da, men... Nei, du registrerer ikke. Bakkestart gjør vi på følgende måte. Du holder brekket her, godt oppe, har den i første gir, og så... Hva gjorde du nå? Se på hva jeg gjør. Forsiktig ut kløtsjen. Sånn. Det er klart jeg har vært en tåpe i trafikken selv, jeg. Det er ikke til å komme bort fra det. Jeg hadde en samboer en gang fra Kristiansand, som da plutselig sant, gjorde slutt, eller ja, fant seg en annen. Da. Så, i hvert fall så var jeg plutselig ut av dansen, og da ble jeg helt krakilsk, ikke sant, desperat, og kjørte fra Kristiansand til Oslo på en time og et kvarter. Så nå er jeg single, da. Og det er jeg fortsatt. Det kan du få med, at jeg er, hallo, jeg er single. Nei, da, ikke ta med det, altså. Det er... Du, jeg blir ikke helt mett. Er du ferdig med den pommes fritten, eller? Ja. Ja, kunne jeg fått... ja, her er det bare ketchup. Jeg er mest glad i sennep, egentlig, men er... Er det noe sennep der borte? Jeg ble utskrevet fra politiskolen nå i våres, og ble ansatt ved et politikammer i Oslo, der jeg forholdsvis raskt fikk utdelt et par rulleskøyter. Vi er jo ferdig med å bygge opp et eget rulleskøyteavsnitt i politiet nå, og det er en forferdelig spennende prosess å få lov til å være med på det helt fra starten av. Folk har jo kommet til meg og spurt, trenger vi egentlig et rulleskøytepoliti i Norge? Og på det så må jeg svare et ubetinget ja. Du blir jo 10-15 cm høyere bare ved å ta på deg disse rulleskøytene, og for meg så var jo det ja, nærmest en guds lykke, for jeg er jo bare 1,60 høy, og det å nå kunne bli forholdsvis normal i høyden, ser jeg på som en utrolig lettelse, og det gjør hverdagen mye enklere for meg som politimann. Det er noe med autoritet å gjøre. Det er klart det er ikke gjort i en håndvending å lære seg dette med rulleskøyta. Så vi ble sendt på et 3-ukers rulleskøytekurs i Rostock i Nord-Tyskland. Der kunne vi lært alle tekniske detaljer. Bremsing, skyte fart. Det er klart at i det øyeblikket en tjuv forsvinner ut på grus- eller gressunderlag, så har vi et problem. Men da er det opp til oss å tilkalle fotpolitiet slik at de kan ta over jakten der hvor vi må stanse. Og på den måten så blir det en slags... hvor du skal hen? Er det jeg som triller nå? Nei, på den måten så blir det en slags gjensidig effekt. La meg ta et eksempel. Se for deg et bankran der koraneren skal flykte av gårde. Da har du tre alternativer. Han kan stekke til sjøss per båt, han kan dra langs med motorveien per bil, eller han kan smette inn på en sykkelsti der hvor du ikke slipper til hverken med båt eller bil. Hva gjør du da? Da har du for så vidt sykkel, men du skal huske på det at en sykkel kan punktere. Det er ikke alle politifolk i dette landet her som kan sykle. Herheran er jo også en formidabel måte å komme i kontakt med ungdommen på. Du møter ungdommen i det de selv liker å drive med, nemlig rulleskøyta. Og det er jo... Nå er det ikke bare onkelpoliti det jeg snakker om, nå er det mer faktisk en slags brutterpoliti, vil jeg si at vi er ferdig med å oppnå. Politiet må aldri slutte å være kreativ i sin jakt på nye hjelpemidler. En tanke vi har vurdert i politiet nå, det er politidressin. Der hvor politiet kan ta togrøvere på en litt overraskende måte. Skal vi se, der er det jo jagge en vestknapper, du! Stopp deg! Nei! Kan du få fotpoliti her? Det er fotpoliti! Hvor ble han, du? Nå har jeg vært prest i 4 år i Rudviknes kirke. Og for å være ærlig, så er vel ikke akkurat dette her med Gud og Jesus og budskap og sånn, er ikke akkurat det som står mitt hjerte nærmest. Men jobb er jobb, liksom. Arbeidsoppgavene mine er jo da å holde den faste preken hver søndag, det er å døpe unger, det er å gifte folk, begrave døde folk. Hvis det er noen pårørende, så må du ofte tørre prate litt med dem. Nå er jeg så utrolig fyllesjuk. Jeg havnet på narspill med noen finske damer, noen sånne koredamer da, som var i Norge for å drive, og de skulle drikke sprit og drikkeleker til klokken 8 i morges, og så var det bare taxi rett til kirken, jeg har ikke dusjet eller noen ting. Jeg synes det er veldig viktig å skille mellom jobb og privat, sånn at hjemme hos meg så er, der er Gud og Jesus helt tabu. Jeg kan bare glemme, når jeg går over dørterskelen, så står Jesus igjen utenfor, det er helt sikkert. Hei, sånn, sorry at jeg er litt sen. Da var det noe trøbbel med kollektivtransport og sånt. Hallo?
funker ikke den nå. Begravelser er kanskje noe av det jeg misliker mest. Hvis jeg skal være helt ærlig, det er sånn. Sett at det er en kar som går i bøtta som du aldri har møtt, ikke sant? Så skal du plutselig stå der og lire av deg masse gode ord om denne fyren, og liksom stå og si sånn at ja, vi vet jo alle at Ivar var veldig glad i å fiske. Så jeg har aldri møtt fyren, ikke sant? Til pryd for det sted hvor min helligdom står. Dette her... Skal vi synge litt, tror jeg. Når det gjelder den der homofili-debatten og liksom sånn noe i kirken, så må jeg si at jeg klarer ikke å engasjere meg helt, altså. Jeg synes det blir litt for dumt. Jeg mener liksom, hvor du foretrekker å stappe snoppen din på fritida, det er ikke så veldig relevant for hvor flink du blir til å formidle budskapet. Vi takker deg for at du gir oss blomster og bier, og vi takker deg for at du gjør det spennende med farger og regnbuer og... Ok. Det er klart, jeg har jo lekt litt med tanken på å finne noe annet å gjøre, men det er liksom sånn. Nå begynner det å bli for sent, vet du. Begynner det å bli for gammel. Nå skulle sette seg på skolebenken igjen og studere noe annet og sånt, og det gikk jeg ikke, altså. Så det... Men det er greit nok. Det er i hvert fall bedre enn å jobbe på bensinstasjon. Han rådde over alle kongene fra Trigeland og helt ned til grensen mot Egypt. Ok, da runder vi av der. Nå er klokken snart halv. Jeg er tilbake neste uke til samme tid. Håper dere får en riktig god søndag. Vi ses igjen. Mitt navn er Sigurd Hoff. Tusen takk for meg. Oi, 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 oi. Dette her var... Det var så dårlig respons, tror jeg aldri har hatt. De satt der og hadde bestemt seg for at dette her skulle ikke være noe gøy. Det var liksom... Jeg skjønner ikke at folk gidder å gå i kirken når de har den holdningen der. Det här är den fjärde gången jag gjorde att vi kommer till Norge för att jobba lite från april till september. Och på den tiden vi tjänade vad som vi gjorde det samma som på två år på tjänade på Polen. Det är min vän André. Han snackar lite norsk. Bara lite norsk, men jag är glad att jag kan visa. Det är norsk det gör. Skal du knulle med meg? I Polen, jeg jobber, I work as a doctor, you know? André, he jobs as a law in Poland, as a law. Law? Ja, der skal jeg. Lawyer. Law? Lawyer. Oh, he works as a law. Lawyer? Lawyer. Hvor er det? Der skal jeg vite, ja. And he works as a lawyer. Det holder seg kreis med plåsje til stedet. Ja. Det är nästan till. Det är gilligt. Vi gör alla möjliga jobb. Vi kan ta måla på din vägg, snickra lite, laga muring. Vi kan ta klippa rotsbusk. Och André kan reparera din bil. André, kan du vara skulle jag ha automobilen kan. Ja, så det är det. Och jag har också tagit med den skalpell och den bandage och lite så där. Så visst om jag vill operera, jag kan ta din mage på appendix. Du kan göra på 70 kronor i timmen. Det är väldigt billigt. We have a good time. We start off in Poland. We start to drink in the car. You know? It's like a drink in the car. The other car, automobile, and from... and André and Alexei on the autobahn. Det er André sin bil. There are me, my wife. She's a beautiful. She's beautiful, huh? For 2 years ago, André had sex with my wife. It was not very nice. But I would, and then we had a fight. Men nå er vi venner igjen, André. Men Anja, jeg sier alltid, når vi kommer hjem nå, du får ikke lov å ha sex med min kone, va? Надо грешка. Я стал делать это. Я грешка. Я стал делать это. Ты ребёшь квадят с вашкала? Я тебе да сказал Витал Соволик. Ты фубаре. Ви сказал что тилы оп. Окей. Гунат. Jeg begynte jo innen bank og finans, og drev i mange år et forholdsvis vellykket markeds- og analyseselskap, som da plutselig gikk rett på dunken. Jeg ble stående på bar bakke og måtte gå i tenkeboksen, rett og slett. Og jeg fikk en idé, prostituert, tenkte litt frem og tilbake, kom frem til at why not?
Vi prøver. Jeg jo en sånn type, ikke sant, som alltid gjør maksimalt ut av den situasjonen jeg i. Jeg står på i 110%, så det som viktig for meg nå å få dette her til å gå med solid overskudd. Ok, ha det. Når du kommer hjem sliten og trøtt klokken 7 om morgenen, ikke sant, og har mest lyst til å gå og legge det, og så er det bare å sette seg ned og begynne å fakturere, arkivere. Og dette må man gjøre selv, i hvert fall all den tid det ikke lovmessig anledning til å ha en hallik i dette landet her, som jo forbudt, ikke sant? Da det jo en uoverkommelig byrde du legger på horen, ikke sant? Ja, hallo, jeg kommer til Gregersen. Ja, hei du, dette prostituert Carl Petter Hoff som ringer. Ja, hei du. Du, jeg ringer, for jeg sitter her og ser at jeg sendte deg en faktura, jeg. Noen vil jo hevde at dette her, nå har du havnet virkelig nederst på rangstigen. Jeg ikke så sikker på det. Altså, for min del, så synes jeg for eksempel det høres grusomt ut å være blikkenslager. Jeg kunne aldri tenke meg å være. Skal du ha tur? Ja. Ja, det et standardhonorar på 1000 kroner, som jeg da fakturerer, men da kommer det tillegg på 20% da, for sånne sosiale kostnader som er... Det blir da tilsvarende arbeidsgiveravgift, for jeg enmannsforetak, så jeg må betale en del til folketrygden selv. Og så er det feriepenger og sånne ting som jeg må opparbeide selv. Jeg betaler forskuddsskatt, jeg vet det. Jeg blir ikke trukket til honorar, for det ikke lov av hallik. Så jeg må bare besørge alt dette selv, så det 1000 kroner pluss da 20%, et totalt på 12. Av og til så tenker vi liksom at nei, nå, dette her er ikke, hvor bærer dette på litt sikt og sånt nå. Du får lyst til å kaste inn håndkle og kanskje stikke og melde arbeidsledig eller noe i den duren, men kan ikke tenke sånn heller, for regningene de kommer uansett. De gjør det. Ungene skal ha mat og kona skal ha klær og alt sånt, så det er bare å tenke positivt og stå på, virkelig. Hore, noen må være det også, ikke sant? Du vet aldri hva en sjef vil legge vekt på av tidligere erfaringer og sånt nå, så jeg kommer jo ikke til å føre det opp på CV, det gjør jeg. Sikkert ikke øverst, men dog. Men hvordan blir det? Så skal du ta og lage sånn sladde, ha sånn sort sladd på... Vi får se, vet du hva du vil? Ja, nei, jeg bare tenker, for jeg har en sånn familie oppe på Skarnes som litt usikker på hva jeg driver med og sånn. Nei, du, dropp det. Jeg skal ikke lage noe søvn for deg. Det er ikke noe... Jeg er ikke sånn jordebok, bare kjør på. Vi setter i gang. Vi leier vel ut 150-200 filmer om dagen, jeg. Så min jobb er å dra omslaget forbi det laser. Lyslaserleser. Ja. Og så er det å finne filmen i skuffen. Og så er det å be kunden om å signere på en sånn lapp som kommer ut av datamaskinen. Så jeg vet ikke hva jeg har ansvar for det hyllesystemet her, men det er i hvert fall ikke det mest geniale jeg har vært borte i. Det er dum og dummere skal på komedie, det er jo... Jeg tror ikke jeg lo en eneste gang av dum og dummere, men det... Det er vel et genialt hode som har sin egen idé om hvordan ting skal gjøres. Jeg burde jo egentlig ikke jobbe av denne julen i det hele tatt, da. Hvorfor ikke det? Hvorfor ikke? For det er alt for høyt blodtrykk. 180 på 120 i blodtrykk. At hos tre forskjellige leger, alle sier at det er det høyeste blodtrykket jeg noen gang har målt hos en 27-åring. Heldigvis så ble jeg vegetarianer i siste liten. Hvis ikke, så hadde han antakelig vært død. Jeg tenker på det. Klonenes kamp. Jeg skal sette ut klonenes kamp ute i hylla her, men så er det ingen plass hvor den hører hjemme. Jo, riktig, dess. Det her er det klonen. Her er klonenes kamp, er det riktig. Skal du lenge flåklipp, da? Ja. Du vet at det er en lokkefilm? Ja, jeg vet det. Bare si fra, for jeg ble så utrolig skuffet selv, så han skjønte at det var en dokkefilm. Som er veldig bra, ja. Så historien er helt grei, men det hadde vært mye bedre om de ga deg å spille inn med ordentlig skuespiller, i stedet for å bare lage dokkefilm til han. Han vil ikke registrere strekkodene. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke den strekkoden blir fanget opp av laserleseren. Altså, det går ikke. Der kom han. Ja, det er bra. Takk skal du ha, du. Da kan du skrive under på denne her. Ja. Har du en annen penn, eller? Det funker ikke, den. Hva sier du for noe? Det funker ikke. Har du en annen penn? Virker ikke pennen? Nei. Det er ikke jeg som er akkurat kulepennansvarlig her på huset, men...
Ja, det er en støyvin igjen her, du. Du, hvem er så ansvar for at alt det kulepenner som virker på huset her? Jeg har sett overalt. Riktig, der er den. Der er den pen. Men vet ikke om den virker. Hvordan virker. Jepsi pepsi. Men det er jo genialt. Kai og jeg da, vi traff hverandre på mopedførerkurset på Sandaker. Det var der vi ble kjent. 1987. Når du er ungkarer sånn som oss, så er jo skuter den beste hobbyen du kan ha. Og motorsykkel og bil og alt, så er det skuter vi helst vil kjøre. Skuter er jo mye bedre, fordi det er billigere. Vi skal fylle opp tanken på en motorsykkel da. FJ 1100. For eksempel så koster det fort vekk en 400-500. 300. 300 kroner. 300 kroner da. Skal du fylle opp tanken på en skuter, så slipper du den av en 50-lapp. Det er mange gode skuterførere i Norge. Folk tar alt for lett på det å kjøre skuter. Det er sant, faktisk. Skuter er noe av det vanskeligste man kan kjøre. Det er en grunn til at du kan begynne å lære skuter allerede når du er 16 år, mens motorsykkel må du vente til 18. Det er fordi at du trenger 2 år ekstra på å perfeksjonere skuterkjøring. En annen ting er jo at de som kjører motorsykkel blir ofte veldig hjulbeinte. Mens når du kjører skuter, så er det mer sånn... Inn. Sånn. Ja. Du blir litt kalvbeint, det gjør du, men det er mye bedre enn å være hjulbeint. Kalvbeint er jo charmerende, hjulbeint er jo harrig. Altså her har du knebeskyttelser, tåler alt, ikke noe problem. Her har du også polstringer rundt hele apparatet, og rundt hele her. Hva er det med deg? Nå slapp av, da! Det er i hvert fall mye tryggere med ordentlig kjøredress. Her har du også... Det jeg gruer meg til er når vinteren kommer, for da kan du ikke kjøre skuter mer. Det er så jævlig trist. Det er ikke dritt. Gud, men sånn til vinteren kommer, for da kan du ikke kjøre skuter meg. Det driter det bare. Begitt i det der, ja. Holder du på sånn? Holder du ikke på med noe som helst, ja. Fortell hva du er døpt. Hva er det du heter? Sverre Brassberg. Sverre Brassberg. Du, nå driter du og driver og kødder med hvordan jeg prater her, ikke sant? Tror du jeg har det jævlig fett med det, eller? Hæ? Forbanna drittunge. Støgg jævel har det. Akkurat blinklys går i 50 kilometer. Ja, jeg kjører skuter, jeg er tøff. Kai og jeg, vi kjører jo skuter hver eneste dag. Ja. Startet 9 om morgenen, tatt med matpakke, termos. Hva driver vi nå? Hva driver vi med? Nei, bare... Fy faen, det lukter jo så jævlig dritt i det her, da! Slapp, du lukter ikke noe der, det blir liggende i dressen. Ja. Problemet når du skal kjøre skuter, og for eksempel skal dra ned til Europa, så har du ikke lov til det, for du har ikke lov til å kjøre på motorveien. Men er du litt kreativ, ikke sant? Her i Norge og sånn, så kan du kjøre, la meg si... Du har ikke lov til å kjøre på E18, ikke sant? Du kjører gamle Drammesveien. I forhold til motorsykkel og sånt, så tror jeg for damer spiller ikke noen rolle om du kjører skuter eller motorsykkel. Det er liksom de vil bare ha noe på 2 hjul som brommer litt. Du kan liksom ikke ha damer på skuteren. Jo, det kan du vel. Bakpå. Det kan du vel. Det går jo så treikt. Det går 30 kilometer. 30 er ikke treikt. Jeg ser jo for meg at vi kan kanskje ikke holde på sånn med skuteren når vi begynner å bli voksne og få familie og sånt nå. Så en eller annen gang så må vi kanskje velge kjæring eller skuter. Og da er jeg faen ikke sikker på hva jeg vel valgt, altså. Hvorfor går din så mye fortere enn min nå? Ja, borre av potta. Borre av potta? Ja, ja. Skal jeg borre opp din nå, eller? Se, da får jeg se. Hva er det som drypper ut her nå, Sverre? Fader, hva er det som drypper? Hva er dette her, da? Faen! Helvete! Born to be wild!